Jeg sier velbekomme. Her årets revy Splitter Pine. Jeg skjønner ikke hvorfor vi alltid må ligge
Nei, men nå lukter det biff ut av kjeften din igjen. Jeg synes det merkelig greie når vi bare eter mygg og så insekter og sånt. Men det vel ikke så rart vel? Jeg krasjet med en okse I natt. Hva? En okse? Det fikk jeg ikke med meg. Jeg tror du skjønner at det flokset rundt. Og så plutselig så stod en okse der. Og der var veldig flott da. Ok, så du krasjet med en okse. Og nå lukter du biff? Det merkelig greier altså. Men si meg, hvorfor det du har berné på den ene vinga di her, da? Berné? Ja, men det vel ikke så rart? Jeg har måttet nødlande. Og plutselig så traff jeg berneskolen. Og den der ekosaken, vet du, som jeg ikke har. Jaså, jeg tror at du har nødlandet oppe I den skolen noen flere ganger, jeg. Her du berné langs hele veggen. Si meg, har du forresten lapper en 5-6 gram, eller? Sier jeg fatt? Oi, just, har du veldig fått temperament på deg? Har du ramlet opp et glass med sukker, eller noe? Sier jeg bada I kola? Nei, brutter, nå kjenner jeg deg virkelig ikke igjen, altså. Si meg, har du latt deg friste? Du vet hva regel nummer 1, 2 og 3 sier? Ligge aldri I vater! Stikk av! Grillmat og stasj. Ja, det noe du vil fortelle meg? Nei, hvem velger nå en diger saftig biff? Når man kan få flere tusen levende insekter på en og samme natt? Samme insekter liksom. Kjære alle sammen, hjertelig, hjertelig velkommen til et nytt program I serien, den fantastiske serien, Enda herligere hjem. Vi har I dag fått lov å komme hjem til Veslerøya Nilsen Gullbrandsen, og hun skal nå vise oss hvordan hun har dekorert hjemme seg. Ja, kjære Veslerøya, tusen takk for at vi får lov å komme hjem til deg, og fortell meg nå litt. Om hva du tenker. Ja, og altså, hjemme hos oss, der det faktisk bare fantasien og mannen din som setter grenser. Vi velger å finne urkreftene I oss, spre de rundt I rommet og bare gå I ett med omgivelsene. Ja, fantastisk! Ja, det virkelig si. Ja. Og jeg ser sånn en herlig følelse når man liksom tar litt her og litt der og bare... Ja, det fantastisk. Masse spennende, det må jeg virkelig si. Men jeg lurer litt på denne tingen. Kan du klare meg litt om den? Ja, men det var litt artig at du spør om akkurat det. Det mitt siste prosjekt nå. Spennende. Og det faktisk arvegods. Og det skal bli gardiner på vårt lille baderom. Her har vi vært så heldige å ha arvet oldefars gamle mann. Ser man det? Ja. Så lurt. Ja. Ved hjelp av en dash med litt sløyfer og litt gul. Og så var gamle oldefar så glad I blomster. Blå nellik. Ja, det var hans favoritt. Så for å hjelpe gamle oldefar så blir det sånn. Ja, det må jeg si for en fantasi. Ja, det skal ikke så mye til. Nei. Nei, hjemme hos oss her liker vi å snu ting litt på hodet. Ta hva vi har. Ja, se her for eksempel. Her har jeg min lille kjøkkenkrok, og det en artig måte å sette stolen på, vet du. Ja, det jo det. Og man må bare være litt konsentrert når man skal gå ned her, men heller så det en helt fin. Her det bare å liksom, være I stemning, så det ikke noe problem. Der, ja, det veldig lur I det, det må jeg virkelig se. Ja. Se behagelig ut. Ja, det så behagelig. Det det, men så har vi da litt sånt, ja, dette her da... Jeg kaller det for bøttebordet mitt, jeg. Det kan vi vaske med hvis vi fyller vann I det.
Og så gjør det sin misjon som et lite kjøkkenbord. Legg merke til fargen. Den litt vassen. Den står i stil til min manns øyne. Fantastisk, det må jeg si. Men jeg står her og ser på den flotte kreasjonen du har oppå bordet ditt. Ja, og jeg kan ikke, jeg kan ikke forstå. Hva er det? Det er pinner. Det skulle jeg ville mene, ja.
Har du noe som har glemt å skru av telefonen? Det den? Det den som ringer? Nei, det den. Det? Skal jeg ta den? Det kan ikke, men det var den som var. Ja, det den som ringer nå. Bergamoen landbruksservice fra Abbo Veidetan. Full pay all night long. Det er Bulle. Ja, god dag, Bulle. Det var, ja. Er det du sier? Han sier det billig. Er det du sa for noe? Det er billig innvandring. Full billig krig ute på posten. Hæ? På stedet syd. Jeg visste det. Ja, da skal vi gå. Ja, jeg har maskineriet klart. Og nå har jeg fått med kåret. Det kom dere. Det er immer irritert. Bare fordømte billig greier, så han blir. Du blir med du, Kari. Ja. Ja, vi kommer nå. Ha alt. Ha det. Nå kjører vi. Nå kjører vi. Full fart ned. Nå skal jeg bilde fans. Nå er det krig på valg. Kom, la oss verste. Så kom. Tusen takk, jeg har en tis. Ja. Så kom. Neste punkt. Bakterier og virus. Ingen preparater på disse levedyktige organismene forlater dette kontoret. Ikke en, forstått? Ja. Skriv den ned da. Ja. Alt har livets rett, Berit. Alt. Ikke noe av dette livsfarlige medikament og antibiotika da, med andre ord. Nettopp. Neste punkt. Lus. Både hodelus og flatlus. Det er jo utrydningstrua og burde vært rødlistet for lenge siden. Ok, du noterer? Ja. Neste punkt. Sopp. Reservasjon mot alle former og lokasjoner. Skal ikke bare fjerne dem fra pasientene da, for så returnere dem til sitt naturlige habitat? Kunne jo vært litt artig for en eller annen sopplukker med litt variasjon. La oss ikke bli revet med her, Berit. Her er det jeg som tenker, og du som noterer. Ja. Ok, neste punkt. Stær
både grå og grønn. Alle fugler... Unnskyld? Ja, hele fugleflokken, det er notert. Ja, og mens vi er inne på livsformer innenfor dyrenes verden, kan jeg tenke meg bentlorm, musarm og leamus. Ja. Ja, hvis doktoren ikke har flere reservasjonsønsker, så venter dagens første pasient. Flott! Hva feiler henne? Jeg skal til kontroll. Hun er gravid i fjerde måned. Henne kan du vel ta? Ja, livets mirakel er alltid velkommen på mitt kontor. Hva heter kvinnen? Er Liv Pedersen. Liv? Det går jo ikke. Hvorfor ikke det? Jeg tar ikke Liv. Jeg tror det er viktig å roe den helt ned, sånn som jeg gjør. Kom akkurat fra Tyrkia, jeg har vært på sånn spa-opphold. Gud, det er så nydelig bare å komme med seg gårde, vet du, vekk fra alltingen. Alt det der stresset her hjemme. Guri, da, det tror jeg er innmari viktig, altså. Sånn som i sommer, for eksempel. Da dro vi hele familien på sånn jordomseiling, vet du. Ja, vi rakk jo ikke hele jorda, da. Vi gjorde ikke det. Vi seilte egentlig ikke så mye heller. Men vi var av gårde lenge. Ja, vi var jo på jorda for så vidt. Ja, jeg hadde ordnet med litt ekstra skoleferie og sånt, og unga mi. Jeg syns ikke den sommerferien måneder noe særlig, altså. Litt på mammaene, det blir ikke noe ut av det, vet du. Neida, og selv så hadde jeg lagt ferien min inntil den langtidssykemeldingen som jeg hadde til gode. Ja, det var så greit. Og så er det jo Leoni da, mannen min. Men han er jo mer eller mindre... som arbeidsutfør hele tiden, så det gikk fint. Ja, nei da, så vi koset vår seg går og var borte lenge, og det er så mye for å komme seg vekk fra dette landet her. Jeg synes ikke det er noe... Hæ? I jula, for eksempel? Nei, gud av meg. Da dro vi ned til Gran Canaria, heldigvis. Nei, jeg her er ikke sånn julestress, ja, altså. Nei, gud av meg. Nei, så vi koset vår på Las Palmas, vi. Ja, lå på stranden av hele familien ned på julaften. Men som jeg sa til Ole Jonny før vi dro, det er jo innmari viktig med litt sånn tradisjoner og sånn, og da vet du. Ja da, så juletre og sånn, det må vi ha. Ja, men akkurat på det punktet der så synes jeg de spanjolene er litt dårlige, altså. Det er jo ikke et grader å oppdrive der nede, vet du. Men jeg sa det før vi dro, vi kjøper et sammenleggbartett, sånn til plast. Sånn at Ole Jonny, mannen min, han tok med seg kofferten sin. Han har plast, det han, vet du. Ja, samme fire bokser og tannbørste, liksom. Nei, hva er det du har? Ja, selv så hadde jeg tatt med litt ribål, litt surkål og litt sånn smukstad, ja. Ja da, og julegaver, ja, det er heldigvis ordnet med uka før, når jeg og naboen var en tur i Hellas. Ja, gud, ja, jeg gjorde det litt enkelt, da. Jeg kjøpte Oso, vet du, sånn gresk sprit, alle mannfolka. Ja, det er populært, skjønner du. Og alle damene, de fikk rett og slett hver sin greske gud av meg, altså. Åh, apropos gresk gud, ja. Liv Berit, vet du, hun venninna mi, hun som er sånn nesten singer. Hun traff en sånn, du vet. Herlig, du, det er noe annet enn de her 30 mannfolka vi har her i landet, du. Gud av meg, på første daten, vet du. Da fikk han både roser og diamanter, jeg vet ikke hva. Nei, hun kunne ikke komme seg fort nok ned igjen, hun altså, skjønner jeg godt. Er det rart, da? Ja, hun traff vist ikke igjen akkurat han der fra forrige gang, da. Jeg sier ære så nøye. Greker er greker, vet du. Uansett. Ja da, nei, det er helt... Hvor var jeg? Ja, jeg var på den jula på Las Palmas. Ja, nei, det var jo kjempetopp det, men... Så måtte vi hjem en tur i romjula, da, vet du. Tømme den der i postkassa, det hopet seg litt opp. Nei, før vi skulle ha gårde. Ja, for nyttårsaften. Du, den feirer vi i Paris, vi altså. Ja, guri, de kan feire der nede, vet du. Nyttårsaften i Norge. Nei, jeg er amatør på sånt her. Forbudt med kvinneraketter, hæ?
Nei, gudskjelov, da er det godt hun kan komme seg og holde litt, altså. Men så måtte jeg hjem litt på nyåret da, vet du, den der kalde snøen og... Du, den er ikke jeg særlig begeistret for, den vinteren vi har her, altså. Nei, gudskjelov, så skulle vi jo snart ha gått igjen da. Det ble i Østerrike vinterferien. Snøen er ikke så kald der, vet du. Så det var jeg og syklubbeninnene mine da, som dro av gårde. De aller beste! Ja! Å gud, vi hadde det så herlig. Det var så skikkelig skiferie, vet du. Eller afterskiferie, da. Nei, det er jo der vi er mest, egentlig. Gud i land. Nei, nå får jeg komme meg tilbake til virkeligheten. Jeg bare surrer. Jeg må jo hjem og få pakka, og jeg må jo... Blitt litt grann støl etter den der spanen nede i Tyrkia, kjenner jeg. Håper jeg kommer meg litt grann, for jeg får pakka ut og pakka. Jeg skal snart ha gårde igjen, skjønner du. Jeg skal på sånn shoppingvike, møter jeg til Italia, sammen med noen fra jobben. Å, gleder meg så. Jeg må bare sjekke akkurat tid det var, jeg. Jeg har kommet litt ut av det. Skal vi... Bare feilberegne litt grann, altså. Ups. Vi skulle visst ha reist i går, vi. Åh, jeg trenger en skikkelig ferie, kjenner jeg. Kom til Larvik, du, Liv. Ja, gjerne det, Rune.
Det var da veldig så stram en kar du var i dag, Trond. Ja. Som kaptein for de syv seil, så må det ta seg godt ut. Det er vanlig, vanlig viktig. Ja. Ja. Du, Liv. Ja. Skal jeg si huldra? Du er ikke på frierføtter, vel? Nei, men du, Rune. Ja. Jeg lurer jo veldig på denne sammenslåingen, da. Ja, det er i hvert fall veldig, veldig viktig med et godt navn. Ja. Og for all del, det skal vi nok bli enige om. Jeg kunne jo tenkt litt på navnet og har finnet ut at for eksempel jeg kunne tenke meg å bruke ja. Ja, da tror jeg at jeg foreslår ja, noe som Nils sa en gang. Nils? Ja, dere kan ta de tre første bokstavene, ja, siden dere er størst. La, og så tar vi de tre siste. Men det blir jo lart av! Men hva vil egentlig skje med huldra vår?
Thank you.
får for mine revne sykler. Sånn, ja. Her blir ikke null sertifikat med i VR, nei. Hvis ikke det kan skjerpe deg kan ordentlig. Nei, så faen. Jo, jeg tror det. En siste sjans. Alt er gjort direkte fra min side. Til med VR har jeg ordnet. Måneskinner. Og det kan bare lage en trøbbel. Nå får ikke jeg den statuetten der for at jeg skal bli den første lærer som får utsertifisert ulveger her oppe. Nå må de skjerpe deg an. Jeg skal personlig. Nei, du driver. Jo, det skal jeg be. Jeg skal personlig få denne ulvefanten fram igjen. Og kanskje to. Garantert. Og da... Slutt å sitte, da. Og går i kampaplass. Jeg skal skaffe ulven. Ja. Sett. Sitt. Ganske så hårdt.
Mine damer og herrer, velkommen til The Local World Championship i bondesjakk. Med hvite skjorteknapper, den store, deilige, kjekke og nybakte verdensmesteren i vanlig sjakk, Magnus Carlsen! Han har med seg sin hemmelige gule drikk, kjenner du? Og han har også med seg en medhjelper, Gary Kasparov! Han møter den lokale utfordreren, den tidligere medhjelperen fra Styrvold, Bergljot Styrvold! Hun har også med seg en medhjelp-PC, og det en ku. Ok, ja, det var litt av et motstykke til, Kasparov. Reglene i denne bondesjakken meget enkle, da alt av dirty triks tillatt. Spill her i gang, ja. Magnus legger sin første skjorteknapp, og det Bergljot sin tur. Hun tar glasset. Går mot kua, ja vel, skal hun rådspørre seg, kanskje? Nei, hun melger faktisk kua. Ja, vi venter i spenning. Hun tar Oreo-kjeksen. Og du dupper den faktisk i melken, ja. Og slikker kjeksen på. Og der ligger det på, vet du. Hva sa du, Magnus? Vad du tjupt på någon värsta var inte att lita på att knäcka vad ni ska bara nya ord och text. Vad tjupt det är värsta med er. Vad du tjupt då? Jättebra. Han lägger sin andra skjorteknapp. Vad svarar Bergljot? Vad svarar Bergljot då? Bergljot med luften. Jag tror Bergljot har fått hjärtespräng. Okej. Okay. Hon fortsätter med denna slickingen av Hva skal jeg ta på til det, Mari? Og der kaster han den gule drinken. Oi, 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 du får helt i ball for Carlsen. Men ja, da er han begynner å spise brikkene til Bergljot her. Og du dupper også, faktisk. Hvor gjør seg sånn? Og du dupper også. Ja, ja. Der gikk Carlsen helt i ball. Bergljot, hvordan greide du å slå mesteren på bare to drikk? Du vet jo, guttungen jo den smarteste i verden. Så jeg tok sjans på at han var litt svak for ekte kumelk og noe søtt. Du fikk noe godt å sove på til kvelden, så det nok ikke så veldig verdt. Shit!
salen sin. Jeg takker jo. Folk oppholder. Jeg skjønner ikke hva folk klager på. Å, shit! Men så ble jeg tilbudt da, 1000 kroner, skattefritt.
hver uke. Får ikke noe ur på deg også, da. Så fikk jeg... Tross alle
harde kritikker. Nå begynner det snart. Melodi Grand Prix! Gi plass! Dette er jo fantastisk!
Følg nøye med nå. Dette er kun for å understreke magien med våre plaster. Vær så god. Kan du tenke deg hva slags plaster dette er? Plaster? Kan det være et kraftig røykeplaster? Nei, det er selvfølgelig. Hvis du har vinduet oppe, du kan bli forkjølet av trekk. Dette er trekkplaster. Ok, dette skulle egentlig være siste plaster, men jeg tror i kveld så har vi funnet behov for et lite plaster her nede. Jeg synes det er godt å spille litt sort i kveld. Så kanskje det var bassen til Lennart som var litt sur, hvis det er lov å si. Kan du tenke deg hva slags plaster jeg har brukt som kan passe til disse flotte menn for å få litt mer spille bra? Nei, jeg tør ikke tippe lenger. Nei, dette er et engelsk plaster. Et band-aid, selvfølgelig. Ok, det var alt vi hadde. Takk for oss. Senere tida så har jo ØP prøvd å bli litt mer sånn journalistisk, litt mer sånn røff i kantene, kan du si. Litt mer sånn Dagblad-VG-journalistikk, og det er jo blitt skikkelig som kjøs. Det skjer jo ikke akkurat så innmari mye liksom uti der, altså, omkringliggende områder i det som hører til, det er jo kjøddabling, det er et eller annet som går Lårdal, eller hva det er. Jeg vet ikke, men det er, så det er det jeg er litt ute på å sjekke her opp nå, kan jeg si. Det ser ut som for å få noen reportasjer. Har dere noen journalister ute da? Ja, vi har... Jeg har et par stykker ute på data, tror jeg. Sånn, men det er den fordømte nettavisen vår som tar så mye tid. Jeg skjønner jo ikke en dritt av noen av oss egentlig, så det blir jo ikke mye greier på det. Kan si at nyhetene blir ikke av de ferskeste. Men det må vel være noen glupping her ute i byen, vel? Ja, det er glupe folk i byen, vet du. Det er, altså, men vi sitter jo nede på det bygget nede på hjulet på... Den der bange sand nede på, eller hva det heter. Der sitter vi, ja, men det er jo nå borti den der vasegreiene, den altovasen, eller sånt da. Men du vet at det er halvparten av de er oppe fra Lågendalen, så er det jo ikke... Ja, ja, kanskje at du skulle da bevege deg litt mer ut på bygda, fått noen nye impulser. Det blir dritbra reportasje, mitt her. Det var kanon, det skal jeg huse på, for da skal vi se. Det var hans, hva var hun sa for noe? Det blir fire sider sjokkslag i verden. Ja, vi har boligannonser og annonser når du dør. Jeg kommer fra ØP, Østlandposten, det er Nordland. Vi lager fire til fra Lardal, helt uten det blant. Det er ikke alltid like lett å finne opp. Vi er det som leser, synes jeg kjemper stil. Ganske fett opp, du vet at det kommer ikke. Jeg kan ha oss der selv. Der kanskje skriver litt om alt, og nå blir det litt rær. Vi skriver om kollektiv kultur og hjertestoff. Og så skal det bli litt kjedelig, så det blir bare terje opp.
angst, nyller noe innmari i veggen hos. Vi skriver om bøker, skogen med alle sine trær. Her går det til en søndag som stod feil. Det var vi stod som tok seg der. Butikker i sentrum, vi har til gang, men de er død. Kanskje en tur med Steinsson-marken hadde vært en røk. Jeg kommer inn fra røket. Kjempestor avisen i røk. Vi har for lite annonser. Og annonser når du dør, jeg kommer fra røket. Høstland Bosko, det er vårt navn. Vi lager nyheter fra Lard og helt uten Nello. Kommer inn fra røket. Kjempestor avisen i røk. Ja, vi har for lite annonser. Og annonser når du dør, jeg kommer fra røket. Høstland Bosko. Vi langer nyheter fra Lard og helt uten Nello. Satt en dose eller to, mitt.
men du, da tar jeg deg. Hopp opp her. Kom igjen. Av meg. Mamma sender alltid med litt ekstra så ikke brunosten klistrer seg.
altså! Det er noe rart det var dyrt å pusse opp den butikken, vet du når Lars-Johan brukte 4 millioner bare på nye lysstoffer? Hæ? Jøsset da. Fint skal det være. Jeg har shoppet. Skal dere se hva jeg har shoppet, Ali? Se her. Se på de nye farisflaskene. Hæ? Fint skal det være, vet du hva dyrt det er. Men det hadde ikke hjelpet. Det hadde ikke hjelpet en drit! Om du så helte det her i vannet over på Mingvaser og pønta dem i Gullfjør! Det vil lar det aldri ha det dyraste vannet! Nei, nå jeg er inne på økonomi og sånn, og innsparinger og greier, så er det så mye plass til snakk om der plassene på sykehjemmet, da. Dårlig tid for pasienter og greier, der har jeg et ødelite tips. Kunne du bare gitt de her gamlingene noe tørr for, ja? Så kan du bare støvsuge dem! Spare er tid, spare er penger! Ja! Hvorfor gjør det så vanskelig hele tiden? Har du sett at det har reist seg et bygg ned på her? Og det er mange som undrer seg. Har vi fått ny flereksalt her ute av henne? Nei. Det røgner. Han bygger seg garasje. Ja. Og det er da jeg lurer på, er det her noe som går, eller? Hæ? Ja, for det poppet jo opp en bort på her i fjor. Men skal vi heller si... På... Ja, det tok jo sitt i mønne. Det er da jeg lurer på, har Ragnar og Røgne meldt seg på den store garasjekrigen, eller? Hæ? Hvem er det som har størst? Ja, garasje. Er det Ragnar? Er det Eri Røgne? Jeg vet ikke. I redaksjon? Altså, jeg var om å få en uliten kommentar. Bortom til det, så var det bare... Fæn! Jeg bytte først, og jeg har størst. Bortom til det. Det måtte Marianne komme kort inn på. Det er Røgne. Det er Røgne som har størst. Det er jeg som har den største garasjen på jorda. Den er så stor at Stranda-feltet aldri mer får sett kveldssola. Det er jo laget. Det er jo bare noen rør. Det gjør alt jeg hadde i Hollywood, alle! Lykke!
Thank you.